Hei og velkommen tilbake til den fjerde leksjonen I Learn Fundamentals om cybersikkerhet med Olav Lysne. Olav, nå skal vi på cirka 10 minutter ha en siste samtale om et lite verksted, eller hva gjør jeg nå? Jeg en leder I et lite selskap. Jeg har nå lært meg litt om noen juridiske dilemmaer rundt cybersikkerhet, personvern, nasjonale avhengigheter og robusthet. Men hva kan jeg gjøre for å skape digital robusthet I mitt eget selskap? Hvor begynner jeg? Ja, jeg liker å dele det inn I tre. Hvor det aller første, det på en måte det vi gjerne kaller brød og smør her. Hva det de helt opplagte tingene som du får beskjed om av alle? Fordi de beskjedene du får, som alle gir, og som Nasjonal Sikkerhetsmyndighet gir, og som enhver rådgiver, de gode. Ikke sant? Sørg for at du har god intern hygiene. Sørg for at softwaren din oppdatert. Sørg for at du bruker tofaktorautentisering dersom du kan det på disse systemene du har. Og sørge for at det finnes noen I selskapet ditt som har kompetanse på sikkerhetssiden av de systemene du har. Det brød og smør. De rådene får du alle. Så det den ene. Og så kom punkt to, og da beveger vi oss litt inn på ting som folk ofte glemmer, det å prøve å gjøre en analyse av alle systemene du har, og tenk litt igjennom, ja, hvilke verdier det jeg setter på spill I dette systemet? Det noen persondata I dette systemet som kan komme på avveie? Ja, kanskje. Det sånn at hvis dette systemet ikke virker, så får ikke jeg levert det jeg skal levere til kundene mine? Ja, kanskje. Så gå gjennom systemene dine, tenk gjennom hva kan skje her, og hvilke konsekvenser det kan ha for meg. Fordi når du har gått gjennom denne øvelsen, så vil du på en måte, jeg tror veldig mange da vil bli overrasket over hvor mye de egentlig har satt på spill I sine digitale systemer, og da vil du ha et grunnlag for å begynne å gjøre en risikovurdering. Og det neste jeg hadde gjort da, det å se på, ok, hva lærte jeg nå? Ok, her har jeg et system som jeg skjønner at dette jo veldig viktig her, dette helt kritisk, enten for meg, på selskapet mitt, eller på samfunnet. Og da hadde jeg gått inn I det systemet, så hadde jeg tenkt, hvilke underleverandører det egentlig jeg har gjort meg avhengig av her, for at det systemet skal fungere? Ja, hvem disse underleverandørene? Dette noen jeg virkelig, de godt skikket? Altså, det sånn at de har interesse av og kunnskap nok til å sikre meg, sånn at den leveransen jeg har gjort meg avhengig av hos dem, at den faktisk alltid kommer? Og da går vi inn, avslutningsvis så kommer vi da inn på det siste, dette rammeverket som vi snakket om I DSB, rammeverk for risikovurdering av digitale verdikjeder. Så for meg så dette tredelt. Det brød og smør tingen som alle vil fortelle deg. Det dette med å undersøke, ja men disse systemene mine, hvilke verdier hos meg det egentlig de som settes på spill gjennom det? Og det siste ok, hvem andre det jeg gjort med avhengig av? Nå, hvis vi går tilbake til brød og smør, der det noen råd som, sikkert man kan også finne noen gode checklister på nett også, men helt grunnleggende ting, sånn som å sjekke at man har antivirus på sluttpunktene sine, at folk har noenlunde greie passord så lenge vi bruker passord, snart kommer biometri eller tofaktor eller at man har den grunnleggende hygienen på plass da, når det gjelder cyber security. Ja, det akkurat disse tingene. Og så får litt avhengig av hvem du og hvor skolert du så vil du trekke en slik som brandbjørn min I orden. Men det en del ting som på en måte ganske enkelt her, fordi det de samme rådene du vil få uansett hvem du spør. Og det derfor jeg kaller det brød og smør, men sørg for at brød og smør I orden, at de opplagte tingene I orden. Og så det litt grann fristende å peke på Stortinget, som da oppdaget for ikke så alt for lenge siden at de ikke hadde tofaktorautentisering på e-postserverne sine, at det ikke var I orden der. Det et eksempel på noe jeg synes at ja, men det burde vel egentlig ikke skje. Nå det såpass brød og smør at dette må vi nesten regne med og legge til grunn at folk har gjort. Og det derfor jeg bruker det begrepet. Tofaktorautentisering betyr rett og slett at du må ha en mobiltelefon for å bekrefte at du den du eller at det litt mer komplisert enn å bare gi et passord som systemet husker.
Ikke sant, og det naturligvis litt grann derfor det litt tungt og vondt og vanskelig også, fordi det blir litt mer tungvint for deg. Men det sikrere, og det også da grunnen til at det anbefales. Og ingen av oss forundret når vi må bruke det når vi skal gå inn i banken vår, for eksempel. Nei, for der bruker vi det alle sammen. Der heter det bank-ID på mobil, for eksempel. Der det to-faktor-autentisering. Ja. Kan jeg spørre deg også noe rundt kryptering av filer? Og så har jeg lyst til å spørre deg veldig kort om dette med skyen. Fordi et lite selskap som Learn, vi har egentlig ikke noen servere på noen serverrom lenger. Alt skjer i skyen, ikke sant? Og der det vel egentlig ganske mye innebygget sikkerhet. Det vi må passe på at vi har litt sånn adgangskontrollstyring. Det helt riktig. Det er veldig mange som, det har vært en stor debatt over lengre tid, dette med hva med skytjenester. Og så vil jeg si at for nesten alle mindre bedrifter, så vil det å flytte IT-operasjonene sine ut i skyen gi en bedre sikkerhet enn den de klarer å lage selv hjemme. Og grunnen til det naturligvis at disse store skyleverandørene, de store, de har store muskler, mange ansatte, god ekspertise, og de vil ha en god grunnsikring som det vanskelig å lage selv hvis du en liten bedrift. Og det da beskriver at dere har gjort Learn, det høres ut som gode vurderinger, det vil jeg virkelig mene. Og dette med kryptering av filer, jeg personlig synes det en uting. Hva tenker du? Det veldig avhengig av hva det da kommer vi litt inn på dette med punkt 2 jeg sa i sted. Altså gjør en vurdering av hvilke verdier det egentlig snakk om. Hva blir konsekvensen for deg dersom det som i denne filen, dette systemet, filen, kom på avveie? Og så må du da gjøre en vurdering. Vil du da kryptere eller vil du ikke kryptere? Og det en risikovurdering. På samme måte som du gjør en risikovurdering knyttet til skal jeg låse huset mitt eller skal jeg ikke låse huset mitt? Ja, hvis du bor på landet et sted hvor du kjenner alle naboene dine, så låser du kanskje ikke. Hvis du bor i et utsatt område i Oslo, ja, så låser du. Så det risikovurderinger hvor jeg ikke har et hardt svar. Men ta tak i punkt 2 av disse tre tingene jeg listet opp. Gjør en verdivurdering. Hvor alvorlig for deg det hvis dette kommer på avveie? Og så kan du konkludere for egen del basert på det. Jeg synes dette poenget med verdivurdering utrolig viktig. Og verdivurdering også fra et sånt GDPR-perspektiv, ikke sant? HR-listene dine, der det står hva folk har i lønn, eller dine cashflow-analyser, eller kundelistene dine, det filer du ikke ønsker ut til verden. Så definitivt. Så det ting du ikke ønsker ut i verden. Og så vil det være andre ting som du tenker på, at ja, men det spiller deg ingen rolle om noen får lov å se det. Slike dokumenter har vi nå skrevet alle sammen, at nei, men dette vil jeg kunne la ligge og flyte på et offentlig kontor, det ville ikke gjort noen ting. Og da krypterer du naturligvis ikke. Dette med å løfte opp verdivurdering som noe man rent faktisk må gjøre når man skal vurdere tiltak, det tror jeg helt sentralt. Kjempespennende. Da leser vi litt på dette med DSB sitt rammeverk også, for å gjøre oss litt bevisste på verdikjedene som vi baserer alle våre tjenester på, og særlig da de kritiske tjenestene, for eksempel i tilfelle Learn, vår plattform, hvor vi ønsker 24-7 tilgjengelighet for folk hvis de ønsker å gå inn, og til deres egne læringsdata, ikke sant? Da må vi sørge for at det vi baserer den plattformen på sikkert nok i forhold til våre behov. Olav, det har vært veldig lærerikt. Hvis jeg spør også om vi kan legge til linker til rapportene fra Lysne 1 og Lysne 2 utvalg til til dette kurset. Det kan dere naturligvis gjerne gjøre. Alt dere har snakket om nå offentlige rapporter. Og for de av dere som spesielt opptatt av dette med Huawei og 5G og hvordan man undersøker utstyr, så det også en bok som skrevet om det, som også offentlig tilgjengelig, som bare kan lastes ned. Da setter vi opp linker til de tre tingene, pluss DSBs rammeverk, og vi sier kjempetusen takk for en inspirerende og lærerik samtale. Og hjertelig tusen takk til dere for at jeg fikk lov til å være med på dette. Det har vært gøy.